du lærer jo bort utrolig mye rart. Vi prøver massevis av merkelige ting. Vi skal se, tror jeg, et klipp her fra et av de programmet til Petter her. Hvor de jo lærer bort. Se på det her, kan se her. Så det få ting som gjør oss så flaue, så svette, så fnisete som det her. Spesielt flaut er det selvfølgelig å snakke om det i et klasserom. Du lærer bort mye rart. Det altså, når er det man har hatt behov for å vakuumpakke frukt? Nei, ja. Det var et forsøk på, på en måte, skal vi si for noe, vise hvordan man trer kondom på et mannlig kjønnsorgan. Ja. Ja, jeg vet ikke, men uansett, det der har aldri hatt bruk for. Nei. Kan du ha til å få bruk for det? Tror ikke det, du. Jeg spiser frukten bare. Ja, du gjør det.